President, jeg må si at jeg er litt forundret når jeg nå har følt starten på denne debatten. Interpellanten tar opp et konkret spørsmål med alvorlige tall som grunnlag, og statsråden svarer i all hovedsak med bortforklaringer slik jeg ser det, og påminninger om de selvfølgeligheter vi alle vet, og de selvfølgeligheter vi aldeles ikke har grepet fatt i interpellasjonen. Representanten Mandt fulgte opp med å gå til angrep på Høyres politikk i saker om midlertidighet og lovligheten av midlertidighet, og prinsippene for det, i en debatt som er en helt annen debatt, nemlig hvordan skal vi håndtere det i samfunnet generelt. Og ingen av de svarte konkret på hva vi skal gjøre med denne situasjonen. Dette som er tatt opp i denne interpellasjonen gjelder den åpenbare bruken utover intensjonen, og etter all sannsynlighet utover lovligheten. Det er det det ropes varsko om, og det er forunderlig, president. Jeg hadde ikke trodd det at for andre gang på et par måneder så er det Høyre altså som står på talerstolen i denne salen og tar opp dette når det gjelder statlige arbeidsplasser, som altså har midlertidig ansatte langt utover det som kan forventes, og langt utover det en kunne tro var intensjonen. Regjeringen er ikke på hugget, varsler ikke tiltak, og beskrives altså i rapporter som verst i klassen. Nå er vel ikke det helt riktig heller, for de har jo egentlig opprettet en egen klasse for statsansatte, mens de i det private næringsliv må gjøre det på en helt annen måte, og greier seg med det. Så altså regjeringen som har størst muligheter og lagt til rette for det, de har altså ikke grepet fatt i det i eget hus, og nå gjelder det helsevesenet. Hva betyr det for helsevesenet når en har så stor grad av midlertidighet? Jo, det betyr jo først og fremst utrygghet for de som skal gå inn i disse stillingene. Nyutdannede, med god lyst til å arbeide, lyst til å komme i gang, tør rett og slett ikke søke på disse stillingene. For hvordan skal en kunne etablere seg med familie, håndtere studiegjeld og alt dette, med den store utryggheten om stillinger? Det gjør altså at en får manglende rekruttering og fornying av de gode hodene. Så har statsråden vært litt forundret over dette med at disse ansatte ikke føler at de har samme muligheter på arbeidsplassen. Ja, det sier seg vel selv. Det er jo i hvert fall ikke de som kanskje har et halvt år igjen av et engasjement som blir tillitsvalgte. Det er ikke de som engasjerer seg i organisasjonene og dermed er fullt inkludert i arbeidslivet. De har hele tiden midlertidigheten hengende over seg. Det er en virkelighet som også statsråden må ta inn over seg. Det er ingenting som tilsier at det skal være et slikt volum av midlertidige ansatte i helsevesenet, og i dette tilfellet hos spesialistene. Det er andre land som har funnet gode løsninger på det. Statsråden viser til at ledelsen må gripe fatt i dette rundt om i de forskjellige institusjonene. Hele 50% av kreftforskerne ved Radiumhospitalet har ikke fast jobb. Det er konkrete tall som også bekreftes fra ledelsen der oppe. Og på spørsmål når det sies er det akseptabelt å gå 15 år uten å få fast jobb, så svarer altså instituttlederen følgende: etter 4 år har de for så vidt rett til fast stilling, men når pengene ikke er der, hva da? Om det kan kalles ulovlig eller ikke, kan jeg ikke svare på. Dette er et system som gjelder i stor utstrekning. Det er altså det som statsråden setter tillit til skal rydde opp i dette, som sier at for så vidt så skal det ryddes opp i henhold til loven. Jeg hadde forventet at statsråden var mye klarere på at dette er et stort problem. Dette må vi gripe fatt i, sånn vil vi ikke ha det. Staten vil ikke gå foran som arbeidsgiver med en sånn arbeidsgiverpolitikk, og vi vil rekruttere de beste hodene og gi de beste arbeidsforholdene.